Ja, Kjetil Knudsen, da er vi straks på vei hjem til Bodø igjen etter en herlig opplevelse her i Istanbul. Ta oss litt gjennom det som skjedde i går. Nei, det var jo en solid bortekamp, synes jeg. En spesiell reise til kampen, men vi var veldig forberedt på Besiktas sine styrker og svakheter. Det synes jeg vi treffer ekstremt godt på i første omgang, og delvis i andre omgang, men etter hvert blir det tungt, og tungt, så da blir vi kjørt i en periode, så det var utrolig deilig når vi klarer å dra kampen i vårt favør, og all skryt til gutta for den jobben som legges ned, for det var en viktig seier, det må jeg si. Så det er gutta som står på og lærer både i Norge og Europa. Og faktisk den aller første trepoengen på bortebane for Glimt i et gruppespill i Europa, da, så da er den barrieren overbrutt. Ja, det snakket vi om på bussen i går. Vi hadde tre uavgjort det. Nå fikk vi en seier. Kjekt. Og det å ta de tre poengene, og det vippe kampene i sitt favør, det marginale kamper, det er, jeg tror noe med erfaring her betyr noe også. Og det er alltid gøy å bryte barrierer. Kom det et lite vinddrag her også, som kanskje forbereder oss litt på det som venter oss i Bodø, for det er litt mer hustrig der. Du, en spesiell kamp nå på søndag, hvor ett lag kan bli seriemester, ett lag kan rykke ned. Hva tenker du inn mot den kampen som kommer på søndag? Nei, jeg tenker at det er et godt utgangspunkt, at det ene laget blir seriemester, og det andre laget rykker ned. Da har kampen gått sånn som vi håper. En mental utfordring. Så får vi velge riktig lag og bygge oss opp til den kampen. For det Ålesund-laget, det viser i første omgang mot Sandefjord at det er et lag i utvikling. Mange unge, spennende spillere. Så det laget kan bli bra når de får litt tid på seg. Men vi må gjøre jobben og være profesjonelle. Og nå kommer det forhåpentligvis et fullt Aspmyra. Da må vi vise at vi håndterer hver Europa og trykker på alle sylindrene, for det trenger vi. Ja, for hvor mye kan den seieren i går ha kosta? Det er kanskje litt tidlig å si nå, kun to dager før den kampen mot Ålesund, men litt sliten og tunge bein, kanskje? Ja, det var en tung bane i går. En krevende bane som selvfølgelig tar på muskulatur, og det er både det fysiske og mentale å hente seg inn igjen. Nå har vi en bra bredde i stallen, så det er ikke sikkert at det blir den samme elveren som kommer på banen på søndag. Så vi har valgt å være med i Europa, og da må vi løse det som kommer på hjemlig arena òg. Fint å være så privilegert at man kan velge å være med i Europa, det er veldig bra, Kjetil. Du, hvor mye tenker dere på det faktum at Glimt kan bli seriemester på søndag? Ja, faktisk allerede lørdag, om Brann avgir poeng. Er det noe dere tenker på i det hele tatt? Nei. Så kan du få svar på hva du tenker om, du var inne på det, et utsolgt Aspmyra. Akkurat her og nå så er det rundt 50 billetter igjen til den kampen. Det kommer til å bli utsolgt og helt fullt på Aspmyra. Det gleder deg vel? Selvfølgelig. Bodø-publikum er fantastisk, og bare det opplevde vi i går, og vi har hatt utrolig mange flotte stunder på Aspmyra òg. Så vi må bare levere så folk får det de fortjener. Det må jeg si. Takk skal du ha, lykke til. Likeså.